Så i forrige video så fant vi et tilnærmet 95% konfidensintervall for theta, og det var det intervallet vi fant her. Og det var jo rett og slett den estimerte verdien 0,714 pluss minus den kritiske verdien. Og den kritiske verdien da, den regnet vi ut, ble 0,028. Så det intervallet her, det er rett og slett det som står her. Så det er 0,714 som ligger midt mellom de to tallene her, og så har vi litt spillerom, det som kalles den kritiske verdien, som er feilmargin. Men i neste del av oppgaven så står det hvor mange personer må vi ha svar fra for å få et konfidensintervall med feilmargin høyst 0,025, uansett verdi av theta. Så da er vi ute etter at feilmargin her skal være 0,025, maks 0,025. Og måten vi regner ut den kritiske verdien på, det var jo k er lik u med subskript alfa over 2, gange kvadratrota av variansen her, og kvadratrota av variansen, det er jo sigma, som er standardavviket. Og nå skal vi jo ha k lik 0,025, så den er konstant, og u med subskript alfa over 2, den er jo også konstant, den fant vi ut var 1,96, det sto i tabellen. Så det som er variabelen her da, det er den sigmaen. Så det gir oss, skal jeg huske hvordan man tegner sigma, jeg er ikke så flink på akkurat den bokstaven. Så den blir da lik k over u subskript alfa over 2, som gir oss 0,025 delt på 1,96. Og det gir meg da en verdi på 0,1276, sånn cirka. Og hvis vi går tilbake og tenker over hva det egentlig er som blir spurt om, så er det at vi har en feilmargin på høyest 0,025, uansett verdi av theta. Theta er jo andelen ja i hele befolkningen. Men hvor mange personer må vi ha svar fra? Så vi er ute etter hvilken n-verdi vi må ha for å få et så bra konfidensintervall. Og da kan vi jo se på at den verdien vi er ute etter her, som er variabel, det er jo sigma, som er kvadratrota av variansen. Og i formel for varians så har vi jo den n-verdien, så vi kan regne ut den sånn. Så vi vet at variansen, det er jo den kvadrerte av sigma. Så sigma i andre, det blir jo da lik variansen til theta estimert. Og før jeg går noe videre i det hele tatt, så la jeg merke til at jeg har gjort en skrivefeil. Her skal være en null foran her. Så variansen, det blir da denne kvadrert. Så det blir 0,01276 oppi de andre. Og kalkulatoren min forteller meg at det blir lik 0,00016, sånn cirka. Så det gir oss følgende. Hvis vi setter denne inn i denne formelen her, så er vi ute etter at 0,00016 blir da lik det her. Så theta gange 1 minus theta over n. Hvis vi skal løse denne for n, så får vi n er lik, vi får, det blir theta over, sorry, gange med 1 minus theta over 0,0001. 1,6. Og vi merker oss at det vi er ute etter her, det er feilmargin høyst 0,025. Hittil har jeg jo basert meg på at den er lik 0,025, men det vi egentlig er ute etter er jo at den skal være mindre enn eller lik 0,025. Så hvis den er helt lik, så har ikke det noe å si, så det er ikke noe å si at vi brukte det bortover her. Men det vi kan gjøre da, er å velge en theta-verdi her, som gjør den brøken her så stor som mulig. Og for å gjøre en brøk så stor som mulig, så er vi bare ute etter å gjøre telleren så stor som mulig. Og hvordan kan vi finne ut hva som gir høyest verdi av theta gange 1 minus theta? Det er rett og slett å derivere funksjonen med hensyn på theta. Og det blir, vi trenger ikke å bruke produktregel hvis vi bare ganger ut parentesen her. Men den deriverte, den blir 1 minus 2 theta. Så vi setter jo den deriverte lik 0 for å finne toppunktet. Da får vi 2 theta er lik 1, som gir theta er lik en halv.
Så hvis vi setter theta lik 0,5 her, så får vi den største verdien som det er mulig å få for den telleren her. Og hvis theta lik en halv, så blir også det som står inne i parentesen her lik en halv. Så det vi får da er 0,5 gange 0,5 delt på 0,00016. Og det blir sånn cirka lik 1536,64. Så vi runder opp for å få best mulig resultat, og får 1530, ikke 6, men 7. Så la oss repetere hva det egentlig var vi fant ut her. Spørsmålet var hvor mange personer vil vi ha svar fra for å få et konfidensintervall med en feilmargin som er maks 0,025. Og svaret på det var at hvis vi spør 1537 tilfeldig utvalgte personer hva de syns om saken, så har vi et konfidensintervall som er så presist som det her, uavhengig av hva andelen i befolkningen faktisk er.